Hei, navnet mitt er Christian Sørli. Jeg er produktsjef på Forestia. I dag skal vi prate om Forestia Premium Ceiling. Forestia Premium Ceiling er en takplate som leveres i formatet 12x620x122. Plata er ferdig overflatebehandlet og er klar for overmaling. Før montering skal bygget være lukket, ventilert og forsvarlig uttørket. Oppvarming skal være igangsatt, og alle mur- og pussarbeider skal være avsluttet. Platen skal lagres innendørs, og den skal akklimatiseres 3 døgn i romtemperatur. Ha alt av verktøy klart før oppstart montasje. Platene monteres i lysretningen, og den kan monteres både på langs og på tvers av lekter på CC 300 mm. Vær skånsom mot platens profil ved montasje. Monter første platerad etter snor. Platebredde skal være minimum 450 mm. Det skal være 10 mm klaring mot alle faste konstruksjoner. Det er meget viktig at underlaget er helt rett. Første plate måles opp og tilskjæres. Bruk hjelpemann for å holde opp platen ved montering. Forestia slagkloss må benyttes for å ikke ødelegge platens profil når plate skal slås på plass. Vis varsomhet når slagkloss benyttes. Skru i noten med 3x35 mm treskruer. Skruavstanden er CC 150 mm. Kramper kan også benyttes. Platen skråstilles og profilen klikkes på plass. Fra og med platen nummer 2 skal det benyttes Forestias styreskinne. Den plasseres godt i profilen før du slår på slagklossen for å drive platene tett sammen. For å få på plass siste plate, benytt et brekkjern for å lukke profilen. Tilskjær første plate i andre platerekke. Platene skal monteres i forbandt. Lim profilen som klikkes på plass. På neste plate limes både langside og kortende. Resten av taket monteres ferdig. Taket er klart til å males. Mal ett strøk og la tørke. Pust deretter lett med 240 grams sandpapir over skjøter. Mal deretter 1 til 2 strøk til. Anbefaler akryl takmaling med glansgrad 0,2. Vi ønsker deg lykke til med montasje og håper du blir fornøyd med sluttresultatet.